Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og i dag så skal vi gjøre noe som jeg har sett litt sånn rundt på den store YouTube. Det er det at folk svarer på spørsmål de har svart på for 5, 4, 10 år siden og sånn. Våre er 4,5 år siden. Vi sier 5, vi for enkelhetens skyld. Ja, vi har tatt spørsmålene vi fikk i vår aller første Q&A-video her på YouTube. Vi linker den under hvis dere har lyst til å se den. Jeg tror det er sånn 380 stykker som har sett den her nå. I hvert fall som vi kunne finne ut av, så var den første Q&A. Jeg synes det er rart at vi ventet så lenge, for den var fra juli. Og vi begynte med YouTube i september. Men samtidig så hørte du på oss også at jeg tror ikke, for vi liksom forklarte hva det var og sånn. Ja, så jeg tror det er første. Vi er ganske sikre på at det er første. Spørsmålet har jo forandret seg på 5 år, men samtidig så er det noen spørsmål som er sånne klassiske spørsmål som man får hver gang man sier at man skal ha en Q&A, men det jeg og Gura har begynt med nå, at nå tar vi dem ikke med fordi vi har svart på dem så ofte. Ja. Men i dag så skal vi svare på dem. Favorittmat. Jeg må tenke. Grønnsakssuppe? Jeg vet jeg sa det som et spørsmål, men det er grønnsakssuppe. Jeg føler det er et eller annet jeg og Petter har hjemme hele tiden som jeg burde ha sagt som jeg ikke har kommet på nå. Veldig glad i grønnsaker, poteter, kjøtt og saus liksom, altså det er ikke noe sånn spesifikt kanskje. Jeg er fortsatt også veldig glad i taco liksom. Det er en oldie bare guri. Ja. Beskriv hverandre med en kjendis. Dette sleit vi med da, og vi sliter med det nå. At jeg skal da finne en kjendis som jeg mener er litt lik deg i personlighet eller noe sånt, eller? Ja. Men jeg kjenner jo ikke kjendiser sånn sett. For eksempel, hvis jeg hadde gjort noe, så hadde du sagt, åh, det er så dødt, ikke sant? Problemet er jo, det er som du sier, vi kjenner jo ikke kjendisene, så man kan jo ikke. Men jeg vet at Guro hadde hatt veldig lyst til at jeg skulle si Else Kåss Furuseth, så da sier jeg det. Og jeg sier Han Solan i Flåklypa. Er ikke det altså å si det for å holde det? Ikke det? Jo, jeg tror det. Ja. Nei, Solan er ikke det han pingvinen, eller hva han har for noe? Det er Ludvig, da. Ja, Ludvig. Ja, en av dem. Du kan være pingvin. Jeg vet ikke hva han er, jeg. Kråke? Altså, kanskje vi skulle sett på Flåklypa en dag snart. For det hadde vi jo trengt. Hva er favorittsminkeproduktet deres? Mascara. Ja. Eller, altså, jeg sier jo ikke nei til en fin gullunderskygge, men det er vel mascara er det jeg bruker mest. Hvis jeg har lyst til å sminke meg litt, så er det alltid mascara jeg går til. Mm. Jeg går aldri med øyenskygge hvis ikke jeg tar på meg mascara. Jeg går aldri med leppeprodukt hvis ikke jeg tar mascara på meg først. Det hender at jeg hører, faktisk. Så derfor så, og hvis jeg ser fryktelig trøtt ut, så er det mascara jeg trenger. Ja, mascara. Favoritt sminkemerke? For tida så tror jeg, jeg er ganske sikker på at det er Essence. Jeg kjøpte et par ting derfra i Riga første gang vi var der, og forelsket meg helt i et par produkter. Toalettmappa mi inneholder så mye forskjellig. Det er få merker det er flere ting av. Det føler jeg også er litt på grunn av sånn som Glossyboxen og Goodieboxen og sånn. For ja. Du får prøve så mye fra forskjellige merker. Du samler kanskje ikke opp alt fra en lenger. Men noen av de beste øyenskyggene jeg bruker er jo Inglot. Mm. Så jeg sier kanskje det. Beste minne sammen. Det er så mange. Det er veldig mange, og det er veldig vanskelig å velge. Men hvis jeg skal tenke litt nyere tid, så var bryllupsdagen til Guro og Petter helt ubeskrivelig. Morgen før kirken. Ja. Når vi liksom var hjemme og ordnet oss sammen med mamma og Mari og Maria var innom og sånne ting. Jeg mener vel kanskje mer det at jeg fikk lov til å være forloveren din, som gjorde at hele dagen, derfor ble hele dagen veldig fin. Mm. Men det å ta på Guro kjolen også, når du plutselig sto der i brudekjolen, så ble jeg sånn, oi! Alle andre var så stressa unntatt meg. Ja, jeg var fryktelig stressa. Beskriv hverandre med ett ord. Og det ordet har ikke forandret seg siden sist vi svarte på de spørsmålene her. Unntatt at jeg kommer til å stjæle Guro sitt. Ja, for mitt ord for Pia var uerstattelig, og det står jeg for enda. Ja, og så slenger jeg det rett tilbake. Hva er deres største drøm? Det er litt sånn todelt nå, egentlig. For min største drøm er på en side å starte familie med Petter. Og på en annen side så er det det å få jobbe med Pia på en eller annen måte. Jeg skal ikke stjæle svaret til Guro her. Fint. På en måte så er drømmen min at Guro skal få lov til å starte familie med Petter. Men jeg tror min største drøm er, som Guro sier, å få lov til å jobbe med Guro på en eller annen måte. Om det hadde vært YouTube eller noe annet. Men det er også det å få lov til å skrive en bok. Mm. Om det hadde vært en kokebok, eller fiction, eller hva det nå måtte være. Å ha noe skrevet ned, og ha noe å holde i som en bok som jeg
enten har skrevet selv eller vært med å skrive. Favoritt årstid? Høst. Høst. Favoritt drikke? Cola Zero. Pepsi Max eller den Zero-safta med golden orange og berry. Jeg husker ikke hva smaken er. En oransje. Er det gul eller gul? Gul oransje. Hva liker dere best med hverandre? Jeg synes det her er vanskelig å svare på egentlig om hvem som helst, fordi det er så mye du liker med en person. Altså det jeg liker best med Pia er den Pia er som person. Ja. Det er jo ikke svaret, men det er det jeg sier. Hvis jeg skal prøve å komme på et svar da, fordi at dette er en Q&A tross alt, så Q-en forlanger et A. Den effekten Guro har på meg når jeg kan forsvinne litt inn i mitt eget hode, spesielt med angsten, er veldig betryggende for meg. Og egentlig så er det en veldig egoistisk egenskap av deg å peke ut, fordi at det har egentlig ikke så mye med deg, det har mest med hva du gjør for meg. Men det er jo det at jeg har den egenskapen da. Ja, og så er det det at det er veldig betryggende for meg å vite at jeg har noen som jeg faktisk kan enten ringe til hvis jeg får panikkanfall her hjemme, som jeg vet at kan roe meg over telefon. Men det gjør også at når vi er ute og jeg kommer i en situasjon som jeg begynner å føle på det, så tror jeg det kunne gått mye verre hvis ikke du hadde vært der. Mm. Eller hvis ikke du hadde hatt den effekten. Så litt ego må man være innimellom. Ja. Men takk, takk. Det er ikke egoistisk hvis man takker for det. Neida. Blir dere noen gang lei hverandre? Nei. Vi svarte faktisk ja forrige gang, men da bodde vi også sammen. Mm. Så jeg tror kanskje det har noe å si. Jeg blir aldri lei Guro, men etter at Guro flyttet inn med Petter, så har jeg lært å trives med å være hjemme alene. Før så hatet jeg å være alene, og det var vel også litt derfor Guro ble lei meg, fordi Guro trenger innimellom å være alene. Jeg synes nå innimellom at det er fryktelig deilig å vite at jeg skal hjem til meg selv. Det er ingen andre hjemme jeg kan gjøre hva jeg vil. Men samtidig så blir jeg også fort veldig lei det. Det holder med sånn 1-2 kvelder, så blir jeg sånn, ok, nå må noen finne på noe sammen med meg. Og det har Maria og Erlend fått følt litt på. Jeg har vært veldig mye på middag der oppe. Jeg vet ikke om jeg vil si at det er å bli lei av det. Men som alle andre mennesker så har vi behov for å være litt fra hverandre også. For det husker jeg irriterte Guro veldig når jeg skulle flytte til Newcastle, så var folk veldig kjappe med å si det, ja, men dere har så godt av det, dere kommer til å ha veldig godt av det året her. Det er ikke det det går på, men vi er to mennesker med to forskjellige liv, selv om veldig mye av livet vårt går inn i hverandre og er felles, så har vi to forskjellige behov, vi har to forskjellige liv. Guro har nå en mann som fortjener sin del av det. Så jeg vil ikke si at jeg blir lei Guro, men er det like ille å være fra hverandre lenger? Nei. Dette er vanskelig å forklare. Nei, men det er som du sa på førsten, at det er veldig annerledes nå fordi vi ikke bor sammen. Mm. Fordi før så var vi sammen hele tiden, og nå er vi ikke det, så vi rekker på en måte aldri å bli lei hverandre, fordi vi er sammen sånn 6-7 timer hvis vi har en filmedag, for eksempel. Ja. Det er ikke nok til å bli lei hverandre. Nei, vi blir ikke det nå lenger. Et eksempel er jo det at nå har jeg bodd hos Guro og Petter i jula. Jeg flyttet inn lille julaften sammen med mamma, og så ble jeg til tredje dag, og så dro jeg hjem i noen dager, og så dro jeg tilbake nyttårsaften, og så sov jeg der en natt til. Og jeg ble ikke lei dem, men da var det veldig godt å komme hjem til meg selv. Jo, men det går jo ikke på at hvem du drar fra, det går jo bare på at du nå skal få lov til å være alene igjen, du skal være hjemme hos deg selv. Og det er det jeg mener med at det har jeg lært meg, for sånn var jeg ikke før. Nei. Det at jeg faktisk kjenner på at da, nå har jeg lyst til å være litt alene, det også tror jeg har gått av. Hashtag growth. Hvor i verden ville dere reist hvis dere fikk velge? Harry Potterland i USA. I en perfekt verden så hadde jeg dratt begge steder. Men hvis jeg måtte velge, så hadde jeg faktisk heller valgt Harry Potter World. Mm. Fordi man kan dra til Disneyland i Paris, som er litt lettere å komme til. Vi skal dit neste år. Ikke neste år, det er i år det. Ja. Hey. Hey. Vi skal dit i mai. Så for meg så er den Disney-opplevelsen er lettere å få til enn Harry Potter World. Du har det i London, selvfølgelig, men det er igjen noe helt annet. Ja. Jeg klarer ikke å forestille meg hvordan jeg hadde følt det hvis jeg skulle gått inn i Harry Potter World i Florida. Nei, da hadde jeg ikke vilt dratt hjem igjen. Jeg har det samme følelsen angående det studio i London, som vi også mest sannsynligvis skal til i sommer. For der går du jo på en måte inn på setta, så du går jo inn i The Great Hall, du går inn i Universal Studios.
Harry Potter World, hva den øyen heter, så er det kanskje mer du ser utenifra. Du har jo disse butikkene og sånne ting, men det er ikke det som er viktigst for meg da. Der er det jo mer det at du egentlig går inn i den verden. Ja, du har på følelsen at du liksom plutselig er der. Ja. Og går... Ja, nei, jeg klarer ikke å forestille meg hvordan det hadde vært. Jeg men tror, det hadde vært fantastisk. Det måtte ha blitt filmet i hvert fall, for jeg tror jeg og Guru hadde bare vært totalt sånn. Enten så hadde vi bare blitt stone-faced, eller så hadde vi bare grått i. Hvem av dere bruker lengst tid på å gjøre seg i stand? Fortsett, Pia. Meg. Hva er irriterende med den andre? Se forrige spørsmål. Jeg blir litt oppgitt innimellom at glasset til Pia alltid er halvtomt og ikke halvfullt. Ja, nå mener du at det er negativ, og ikke det at jeg ikke fyller glasset mitt helt fullt. Selvfølgelig. Fordi at jeg er ikke sånn selv, så kan jeg bli litt oppgitt og ikke sånn, åh, herregud, Pia Skjerte. Men bare sånn, prøv å se på det en annen måte, liksom. Det er vel kanskje det at når vi skal ting eller noe sånt, og hvis vi skal bort eller noe sånt, så er det sånn... Jeg er ikke klar før i siste lite. Nei. Jeg heller vet ikke om jeg vil kalle det irriterende, men det kan være frustrerende at Guro ikke åpner seg innimellom, men det at hvis hun har vondt, eller hvis hun har en dårlig dag, så ser man det jo på lang vei, men når man spør, så får man ikke et ordentlig svar. Og jeg skal ikke sitte her og snakke så veldig høyt om det, for jeg er ganske lik selv, men ikke til det ekstreme nivået som Guro er. Jeg er mye flinkere til å si ifra. Hvorfor det er frustrerende er jo fordi at man vil jo gjerne hjelpe. Og det er vanskelig å få hjulpet til når du sier at alt er ok, for da kan man liksom ikke presse så mye mer. Favoritt klesbutikk? Kapal? Jeg liker henne som Maurits, fordi de har som regel masse tilbud. Ved å handle tilbud, så er de billigere enn alle andre steder. Så det er vel derfor jeg liker dem best. Men så har jeg også blitt ganske glad i den Bon Prix-nettbutikken. Ja, det er den skal jeg svare. Det er der jeg har kjøpt det meste av klærne mine. Ja. I de siste to årene, tror jeg der. Ja, for der har du mye fint. Ja, nei, jeg forandrer svar, og så sier jeg Bon Prix. Cola eller Pepsi Max? Pepsi Max. Cola Zero. Hva gjør oss glad? Venner og familie. Hverandre. Hobbyen vår, som er... Vi sitter og holder på med nå. Se på en god serie. Når jeg våkner om morgenen og faktisk føler meg ok. Ryggsmertene mine har nesten blitt en vanesak. Så når jeg våkner opp de dagene og bare merker det jeg merker hver dag, og ikke noe ekstra, så blir det sånn at dette blir en bra dag. Og musikk. Ja. Og podcaster. Potterless podcast for eksempel. Slår aldri feil. Jeg er litt uenig, men jo lenger ut i serien han kom, spesielt i siste boka, og spesielt angående slutten, så merket jeg det at det var det mest uenige jeg har vært med noensinne. Ikke det at jeg liksom var sånn, å herregud, drittkæll. Men da merket jeg at vi hadde veldig forskjellig syn på akkurat noen visse deler der. Men det er en fantastisk podcast. Favorittfarge? Grønn. Blå. Hvordan kom vi på det å starte med YouTube? Der har jo ikke svaret forandret seg. Nei. Vi skrev blogg, og så vi på masse YouTube selv, og så fant vi at hadde ikke det vært litt morsomt å holde på med det selv, og liksom filme videoer og sånne ting. Vi synes det hørtes enklere ut å filme en video om visse ting enn å sitte og skrive et blogginnlegg om det, og da gjorde vi det i stedet. Ja. Favorittsted i verden? London. Favorittdyr? Pingvin. Panda. Hvordan er det i Moss? Helt fint. Det er ikke snø. Det er relativt varmt. Vi har jo nettopp slått oss sammen med Rygge, så nå er vi en stor kommune i stedet for to. Jep, og vi bor ikke i Østfold lenger, vi bor i Viken. Det har vært mye forandringer, men ellers så går det faktisk veldig bra i Moss. Har eller har dere hatt dyr? Ja. Vi har ikke, men vi har hatt. Vi har hatt fisker, fugler, marsvin og kanin. Og hybridkaniner. Dem har vi fortsatt. Ja. Vi samler på dem. Hvordan og når ble dere opptatt av sminke? Vi begynte å sminke oss på ungdomsskolen, men jeg vil ikke si at interessen var der. Det var mest fordi at venninne gjorde det. Interessen kom vel når jeg begynte å se på YouTube. Lærte jeg så mye mer om det. Interessen har kanskje dabba litt av igjen nå. Jeg elsker å sminke meg. Jeg bare gidder ikke. Men den interessen som jeg hadde for det før, er ikke det lenger. Jeg er mer på hudpleie og sånn type ting. Jeg vil fortsatt lære, men det er liksom det at jeg føler ikke at jeg kan det. Hver gang jeg prøver, så gjør jeg det akkurat samme som jeg alltid har gjort, og da føler jeg ikke at det blir noe bedre. Men jeg synes det fortsatt er morsomt, og jeg synes det er gøy, og jeg liker å holde på med det, så... Men den samleinteressen vi hadde før, det er den som er borte. Ja, ja, ja. Siste spørsmålet er, hvordan tror vi livene våre er om 10 år? Er vi 44, Gro? Jesus. Da håper jeg at jeg er mamma.
at jeg fortsatt er sammen med Petter, selvfølgelig. Jeg håper at jeg og Pia, at vi fortsetter å jobbe godt sammen da, og har det forholdet vi har i dag. Jeg kan gjerne drive med YouTube, jeg, det gjør ikke meg noe. Men jeg tror, jeg vet ikke, jeg hater sånne spørsmål som det her, for at jeg klarer ikke, man kan aldri vite hva fremtiden bringer, men jeg vet jo at jeg har lyst til å treffe noen. Mm. Jeg har jo lyst på kjæreste, jeg har jo lyst på familie, men jeg føler på en måte også det at tida løper litt fra meg, men bortsett fra det så vet jeg faktisk ikke. Jeg håper jeg er i en jobb jeg trives godt i, at jeg har en jobb som gjør at jeg har lyst til å dra på jobb hver dag, om det er på Lampemagasinet eller et eller annet annet, det vet jeg ikke. Men det er den følelsen jeg har på Lampemagasinet, så hvis muligheten blir seg til at jeg kan bli der, da må jeg få litt mer jobbing, men nei, og så håper jeg at de rundt meg og de jeg bryr meg om har det bra. Mm. Vi avslutter med det vanskelige spørsmålet, tydeligvis. Ja, det er sånn man gjør. Men tusen takk for at dere så på. Husk at den første videoen er linket under hvis dere har lyst til å se om noen av svaret har forandret seg. Ha en fortsatt fin dag, og så snakkes vi. Ha det!